på vei ut til Fedje. Jeg har vært å tanke opp I kjelstraumen, eller kjelstraumen, som det heter. Skal ut med båten til Jørn. Emil med. Skal ut til Fedje og prøve å få romhjulstorsken. Skal du kalle det med? Nei. Det går bra. I mars, ute I grålysninga, flo med en drøy time, og vi prøver å fiske av grunnene rundt Fedje, se om det noe torsk. Det blir spennende, aldri fisket torsk rundt Fedje før, så det blir helt ny opplevelse for meg. Håper vi treffer på noe. Stay tuned. Vi får se hva som kommer opp her. Første nedslippet. Så mye småsei her. Men her var det noe litt større. Så gjør den ikke. Den kommer nok nå, rett bak her, tenker jeg. Her kommer den. I see colors! Nei, det en ny ting? Nei, en lange, ikke det? En lange, yes! Ja, det en flatt. Du må ta den oppi der. Ja, kan du det? Wow! Ja, det gjelder jeg. Ja. Det var ikke... Oi, det var en dublé. Det hang en liten pale nederst. Skur av deg. Ja. Det veldig bra, Emil. Sier noe. Nei, jeg veldig bra. Det en ganske pen en, tror jeg. Oi! Er det en fisk? Ja, en pale. Lille sei. Ja, det er kort. Jeg visste ikke en fikk sei. Jeg beklager til meg, det har sagt meg med seiene. Det en ganske pen, ja. Det lange. Nei, det stor, det ikke, men... Fin matfisk. Ja. Ta med oss den. Bra butt, ass. Makroan. Det der her ikke en tort, da går vi hjem igjen. Ja. Det kan godt være en torsk, han seig I draget. Det var ikke lenge til han oppe nå, vel? Det går nok. Det en lang. Ja, det var fin, ja.
Ja, den var bra. Vil du ha fun? Yes, sir. Riktig med. Lange. Er den svær? Det var ikke verst den. Det var bra. Oj. Sintebass. Nej, vet inte helt vad det är. Tar lite snör här nu. Snö? Kan fort vara en sej detta här. En lyr. Ja. Har tagit Eddie igen. Fyr? Ja. Det var en gärning. En jäi. Ja, det var stark. En svær torsk. Så där har han har en lite. Blank og fin. Ja, visst. Det var vel cirka det jeg bestilte. Ja. Yes! Woho! Du vant! Det var den jo! Du vant! Åh, lykkens... Nei. Han gulpet ut en svær krabbe når han kom opp. Det er en vandre, ikke det? Den ser veldig blank ut, altså. Solig blank. Ja, kjempefin. Fin kondisjon, han er jo. Ja, var det. En kubbe. Helt på bunnen, eller? Ja. Ja. Det må det være. Få det ute. Ja, den der. Det var innertier. Virkelig. Ja, den var det vatt hele turen her. Ja, det var det. Det var den ene. Som jeg drømte om. Ja, det var helt nydelig. Helt nydelig. Da har vi kommet oss hjem igjen fra turen. Jeg må si det ble en vellykket tur med torsk på alle tre som var med. Emil fikk en fin en på 3,5 kilo. Jeg fikk en på litt over 7. Og Bjørn fikk også en. Og jeg har fått brosme, lange, sei, lyr. Så stampen ble full. Masse fine filer i frysen. Så bare glede seg til neste tur.